Kjetil, ett poeng mot Molde, 0-0. Hvordan oppsummerer du det her? Uavgjort er nok sikkert rettferdig, men vi er skuffa selvfølgelig at vi ikke klarer å få opp balltempo og presisjon oftere. Selvfølgelig så er det ikke så enkelt da når begge lag nuller ut hverandre i lange perioder, ikke sant? Det er veldig taktisk preget fra starten av, så da må det noe spesielt til som åpner opp kampen skikkelig. Den fikk ikke Molde, og den fikk ikke vi heller, så men kampen lever jo helt inne, så det var jo en intens kamp. Og laget mitt da, de prøvde å vinne hele veien, ga alt de hadde. Akkurat nå så er vi ikke bedre enn dette der, og da må vi prøve å ta et steg til neste runde, så det er der vi står. Tidlig i sesongen så har det to lag som kommer med en ny formasjon. Er det det som er litt, gjør at det er litt sånn uryddig her, eller? Nei, men du ser Molde legger seg veldig lavt. Det er lov det, og så kontrer de veldig fort i bakrom. Sånt, og da blir det jo, hvis du er litt uoppmerksom, så kan du fort havne én mot én. Og det gjorde vi noen ganger, men vi klarte jo sånn ok å runde av det. Og de gangene vi klarer å spille oss fri i mellomrommet, så er vi mye mer rettvendt. Vi spiller tilbake igjen. Når vi har klart å spille av 3-4-5 spillere eller et ledd, da må vi utnytte det i større grad. I siderommet som Molde ga bort, der skulle vi vært bedre i og fått mer trykk på dem. Så, men det er vanskelig å stå her og være misfornøyd med innsatsen til gutta. De ville absolutt prøve å vinne, og det siste målsjansen har vi på en corner med Ole, tror jeg. Så konklusjonen er at vi har et stort steg som vi må ta, og det visste vi. Så vi plukker i hvert fall poeng, da. Og så får vi trene godt nå i 14 dager til neste seriekamp, er det vel. Vi har et ålreit trykk i perioder, presser dem bakover, får med oss tribunen. Det er bra stemning her. Men hva er det som gjør, sånn kjapp analyse på hva som gjør at vi ikke får til det å skape de aller største sjansene? Det er jo at Molde forsvarer seg godt, at de gir oss veldig lite rom. Og da er det utrolig viktig at du er presis. Og spesielt da når du har klart å spilt av et ledd, eller du får litt plass foran det. Da må du utnytte det. Og Olaus syns jeg var god til det. Han utfordra Molde-forsvaret stort sett hver gang. Vi skulle hatt flere som gjorde det samme. Da tror jeg han skulle fått mer problemer. Så. Men noen ganger så er fotballkampene låst. I dag var det egentlig låst stort sett hele veien. Så lite sjanser, men følelser som svinger litt hit og dit, og litt dramatikk selvfølgelig òg. Vi får ta med oss det poenget, og så får vi sørge for at vi begynner å vinne. Det blir lite poeng med ett og ett. Og til slutt, da, du skrøt av dem bak oss, veggen bak oss her sist, som løfta egentlig oss til tre poeng. Og i dag var det jo enda bedre, enda mer trykk. Absolutt. Og jeg håper at de har tålmodigheten som vi må ha til at det laget her skal klare å utvikle seg noen steg til. Det står ikke på forsøket, det står mer litt på utførelsen. At vi er litt hva skal jeg si da? Litt fersk i en del av de tingene vi gjør. Gjenvinningsspillet vårt er veldig bra. Molde slår ballen utover sidelinja, jeg vet ikke, sikkert 10-15-20 ganger, og utover dørlinja. Så der er vi gode, men vi er ikke like gode når vi får tak i ballen og alt det der. Så det må vi jobbe med.